var vi i gang med dag to, og her gikk det unna. På starten i dag så skulle vi få mange situasjoner å bryne oss på. Men faen da, hvorfor skyter du ikke? Men du tok den ene? Ja da, du tok den første. Abort! Kom igjen! Bra! Jeg fikk jo mett i skuddet. Ah, ja. Abort! Abort, du er så flink! Og du er så flink, Kristian! Ja, bra, Tundra. Kom igjen, abort! Abort, ja. Det var deilig da, den datt. Så vi ser om vi finner den her. Jeg søker her. Der. Finner du den? Ja. Bra, Tundra. Fin. Bra. Apport. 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 Nei, kom her. Apport. Ja. Nei, så flink. Ja, jeg er så flink! Tusen takk! Hæ, si her! Ah, nå! Herlig! Bra! Ja. Der satt den! Burde jo egentlig vært en dublé der da. Vi har jo først en stand, og så liksom, litt usikker, hun går i fot. Så tar jeg en stand til, usikker, hun går i fot. Og så plutselig så er det 140 meter unna oss. Spikerstand, da hadde vi troet. Kommer ned her, sitter på myrkanten, sånn som de har gjort i hele jaktstarten. Og så flyr det opp to stykker, skyter på den ene, og så prøver man på en dublé, kommer bak, jeg kjenner deg bak. Men så flyr de jogge ned på opp den trea også, som Ida får sjansen på da. Men det ble med den her, så det er perfekt, nydelig, kylling. Tredje vingesfjær er liten. Herlig. Mwah. Pakker vi den inn der, så gjør vi sånn, så ligger vi ned i det nye fangstnettet jeg har fått i gave av Vida. Det er jo helt nydelig. Se på dette. Det blir ikke god stemning nå, så vet ikke jeg, altså. Altså, skulle vært to der, altså. Jeg ble tenkende litt for mye på dublé, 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 men la gå. Det betyr jo bare at vi får enda flere fullarbeid og enda flere sjanser. For selveste Tundra, stjerna. Hæ? Tundra, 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 noe i nasen her. Ja, Tundra hadde noe i nasen, og det tok ikke lange tida før vi hadde en ny stand. Ah! Søren! Synd. Nei, det var ikke synd, det var bare jeg. Oi, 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 for en situasjon. Tundra er helt rå, da. Hun ligger langflat her, som vi ser når hun kommer inn. Jeg er helt sikker på at hun ligger i myrkanten, egentlig. Fordi på forrige stand så sto hun litt langt unna, og alle fuglene i dag har ligget bløtt. Denne har satt knusktørt. Så letter egentlig bare 3 meter fra kjeften til Tundra omtrent, og svinger steinhardt venstre da, så vi måtte virkelig svinge hangla. Så, ja da. Spennende. Og for en hund. For en hund, Tundra. Hæ? Ja, det er så gøy da. Hæ? Det er helt fantastisk. Så vi håper på å få en situasjon til da. Ja, og nå sto det ikke på situasjonene,
for de kom tett som hagl. Men så var det denne skytinga da. Helvete altså! En bikka? Ja, nei, jeg tror ikke det. Ja, ja, der kom skuddmuligheten da. Men for dårlig. For dårlig skytter. Sånn er det. Vi får bare gå videre. Det er så revva. Helvete. Traff du? Hæ? Helvete. Jeg blir så irritert på meg selv at det der. Her går ikke an. Da gjør bikkja en kjempejobb. Og så klarer vi å bombe på det der. Det er for dårlig, ass. Fy faen, det for en fullarbeid. Det er helt rått. Du er så flink, jente. Bra. Bra. Nei, nå hadde gleden og kosen på turen blitt byttet med frustrasjon og grøvere banor. Nei, nå var det nødt til å ta en pust i bakken, time out, gi tundra litt mat og gå på med nytt giv. Jente, ja. Jeg var i stand det på en steg og en annen voksenfugl, vil jeg tippe. Oi, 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 oi. Vær litt tett her og fikk ikke noen gode sjanser, så da holdt vi skuddet. Sånn er det. Men gøy at det skjer noe. Hva skjer nå? Du skjøt den jo. Hæ? Du skjøt den jo til pulver. Gjorde jeg det? Ja, hun hentet den. Nei. Jo. Traff en? Ja. Ah, så bra. Jeg så bare en fløys videre. Nei. Ja, da jeg begynte. Jeg kunne ikke skjønne hvorfor jeg... Abort! Er vi sikre, eller? Åja. Apport! Ja, for da. Å, du er bra! Ja, bra! Kom her! Nei, så gøy! Kom her! Herlig! Å, du er flink! Du er så flink! Nei, så fin da! Kom! Ja, det var morsomt! Å, du er så flink! Kom her! Fantastisk! Please.
Den var kontant, Christer. Ja, den var kontant. Vær så god. Tusen takk. Åh, herlig. Vi lyktes til slutt. Så rått, ass. Åh, så kul. Mett i planeten har den gjort. Ja, den gikk ned, da. Rett i høyet. Ja, se der, ja. Åh, det var helt nydelig, ass. Fordi nå var vi... Det var fin og voksenfullt. Det tyngde inn. Nei, nå var vi meget frustrerte her. Og vi var egentlig bare forbanna på oss selv for at vi bomma. Men nå fikk vi sjansen en gang til. Der satt den. Der satt den. Ja, det er så deilig. Nå kan vi gå litt til med smilende fjes. Fantastisk. Ah. Tundus. Tundus. Hæ? Åh, da var vi ned at bikkja løp 56 kilometer. Er ikke gære det på en 10 år gammel setter. Jeg er helt rå den bikkja, altså. Så det har vært helt to helt fantastiske dager. Vi har vel skutt igjen 7-8 fugl, og ja, vi burde ha hatt en mellom 12 og 15 en stand hvis jeg hadde vært anstendige skyttere. Men jeg lovet jo mye bomskytting, og det fikk du. Så. Men det har vært helt fantastisk. Det er bare turterrenget, været, god stemning. Det er helt perfekt. Det er jo derfor vi driver med det her, og fuglen er jo bare bonus. Men det er jo selvfølgelig utrolig artig å skyte fugl for tundra. Det er helt magisk, og hun apporterer og finner en, og det er helt nydelig. Så takk for turen. Vi ses plutselig et annet sted. Så det her er god knall. Ha det.